Hele dagens lydverkesending er altså via et band som har hatt en enorm suksess de siste årene. Kaisers Orchestra har solgt over 130 000 album til sammen i Norge. Og det er ikke rart for de av oss som har vært og sett de live og hørt de live, for det er et knakende godt band. Men det at de plutselig ble kalt årets høydepunkt på Roskilde og solgte ut Vega i København, som på en måte er liksom danskernes Rockefeller, flere ganger, og solgte 10 000 plate plutselig i Danmark, det er litt mer spesielt. At de i tillegg ble invitert til flere av Tysklands største musikkfestivaler og selger flere tusen plate i Nederland, det er ganske oppsiktsvekkende, rett og slett. Og nå går det altså rundt nede i Tyskland flere tyske musikkbransjefolk, og er helt sikre på at de skal kunne tjene gode penger på et norsk band som synger på kav brynedialekt rundt om i Europa. Det ser ut som Kaisers er i ferd med å gjøre det de synger om, altså ta kontroll på kontinentet, rett og slett. Vår reporter Ingvild Flikke har vært med på bandets første klubbturné i Tyskland for å se med sin egen kameralinse, altså, og se hvordan det går. Vi er flinke til å ha sånne målsetninger og så skissere opp hva det er som skal til, liksom. Hva må du gjøre for at du skal klare det, da? Kaisers Orchestra har en misjon i år og neste år. Det skal bli full kontroll på hele kontinentet. Det har vel aldri skjedd tidligere at et norsk rockeband faktisk lykkes til synlaten. Vi må jo vente og se litt, men det ser lovende ut at vi lykkes utenfor Norge. Og da til og med i land som ikke forstår norsk i det hele tatt. It's such a great live band, and they promised to come back and tour and play their ass off, and that's the way they will sell records. Iskald var starten på året, da vi i Ytre Grøningen etter hans hånd ble kjent med det ukjente norske bandet Kaisers Orchestra på Eurosonic Festival. De til nå to viktigste jobbene i Kaisers karriere har vært bransjefestivalen Eurosonic i Nederland januar 2003, og før det Roskilde i 2002. I Nederland ble de kåret til beste liveband av medlemmene av Europas kringkasterorganisasjoner. Det førte tilbud om spillejobb på alle de største festivalene i Europa. Rock am Ring, Rock in Park og Holdern i Tyskland, Lowlands i Nederland, Glastonbury i England, og ny jobb i Roskilde på mye større scene enn året før. Jeg skal presentere bandet på det tidspunktet her. Are you ready? On the pump organ, all the way from Transylvania, Mr. Helge Kaiser! Og på tromme, ting og tang, bøkkers band. Kaiser!
start to follow me, I start to follow me, I start to follow me, like a clean fucking mood. Always hustle, always hustle. Det är 4 månader siden Kaiser spilt for nesten 30 000 mennesker på Roskilde. De er i Hamburg og har akkurat startet sin første klubbturné i Tyskland. Det er da turnébibelen, eller The Book of Lies, om du vil. Det er meningen at alt som står her skal stemme. Jeg har du da fra den 24. vi reiste ut, og alle datoene frem til vi slutter. Bandet har vært på Europa-turné i 2 uker. Spilt i Danmark, Nederland og Belgia. Men det største markedet finner du her i Tyskland. Og det er et langt lerret å bleke. I går så spilte de i Köln. Man satt i bussen i hele dag og sett video. Små emner på backstage og drukke kaffe. Og spilte litt, så det var veldig bra inntrykk. Det var sinnssykt god kaffe. Så nå skal vi ha 1 vega, eller 5 giga til, eller? Ja. Eller er det 4? 4 giga til, på tysk. Building it up slowly. Ja. Creating the monster. Men hvem du? Jeg Oleg. Jeg stand-in på orgel. Min bror, Oman. Han jeg seiler i Hellas. Vi trodde vi skulle ha fri nå. Eller, en i bandet trodde vi skulle ha fri i denne perioden, men det skulle vi jo ikke. Så han bestilte ferie, så da fikk vi stand-in i broen. Så, da. Så lenge det samme blod, så det greit. Samme DNA-oppbygging. Det tyske plateselskapet som har distribusjonsavtale med Kaisers ligger her i Hamburg. Plate Gensam, eller Pias som de som regel kaller seg, et av de største indieselskapene på det tyske markedet. De jobber med artister som Moloko, Mogwai og Sigur Rós. Avtalen med Kaisers ble skrevet under i sommer, og plata har nå vært i butikkene i Tyskland i 2 uker. Pias måtte ikke akkurat leite etter bandet. I mean, it was very simple. Remo, so the owner of the label, was looking for a deal in Germany. And he sent me the records, and he didn't give up on the phone. It's, I mean, look at the box there. I mean, it's just from this and last week, and it was in there, you know, with all the others. And he didn't give up. He called me, and at the same time, I heard some rumors about this Groningen festival. So there was some gossip around. And finally, I managed to take it out of the box and listen to it. Hallo, hallo. Det ble steint nok, ja. Oh. Det mye Kaisers kan takke Remo Reder for. Da bandet sprang rundt med sine demoer i Norge i 1999, var det ingen plateselskap som ville ta i dem. Utenom Lille Farmen, drevet av Remo Reder. At jeg står bak musikken jeg gir ut, alt sammen står jeg innenfor, det er musikk som for meg er viktig. Og når man da skal hende seg til andre mennesker, så må man gjøre det med overbevisning. Og jeg vet hvordan det er å jobbe plateskapet selv. Det er klart at hadde Jørgen sendt meg en plate med et tyskspråklig umpa-orkester, ikke sant? Altså, så hadde jo ikke heller ikke jeg utgangspunktet hadde jeg ikke tenkt på det hele tatt. Ja, selvfølgelig, hallo, legger til siden, ferdig med det. Og det vet man jo sånn det fungerer, så derfor så må man jo ikke gi seg, man må ta de ekstra telefonene, hør i hvert fall på det. Liksom, vær så vennlig, gi meg en tilbakemelding etter å ha hørt på det. En annen som Remo ringte for å få ham inn i Kaisers-familien var manager Eivind Brydøy. Han har jobbet i norsk musikkbransje i 11 år, med blant annet band som Belcanto, Anne-Grethe Preuss og Bertine Zetlitz. September 2000 kommer Remo inn med en plate med et orkester som... Ja, det låter jo ganske mystisk, må jeg jo si, i forhold til mye av de andre tingene jeg hadde. Og så, ja, det var fest, det var jo for så vidt festlig, men det ble liksom liggende og var litt på kontoret der da, en liten stund, fordi... Det er et band som... Jeg må bare komme en liten rettelse. En liten stund i Eivinds verden var det cirka 1 år. En liten stund. Sånn er det. Så
ja, en liten stund. Så, men så så jeg de live da på So What. Og det, da var det, etter det så var det jo var ingen tvil. Siden da har Eivind og Remo fulgt Kaisers I tykt og tynt. Med de konsekvensene det medfører. Nei, nå jo dama jobber I Tyrkia og skal der I 3 uker, og jeg skal jo holde på å jobbe hjemme og reise på runde sammen med dere. Jeg skal være ned og møte dere I Danmark og Sverige, vil jeg anta. Ok, jeg tror vi skal bevege oss, ja. Mr. Klabonde! Nå skal vi faktisk hvert øyeblikk se å komme oss til dommerflyplassen her ute, for å reise til Shithole Airport etterpå. For der skal vi da møte godkongenten til Kaiser for Benelux. Og I morgen skal vi ha en prat med distributøren I Benelux. Så vi har programmet tett og klappet og klart, og alt blir fint. Snakkes, folkens! Ha det! Ha det! Klokka halv ni, og det snart konsert. I Hamburg bor det 1,7 millioner mennesker. Og bandet skal spille på et sted som har plass til 400. Det jo en ganske spes start. Det jo, med en stor buss, men altså, det jo en spes. Men vi begynte jo første jobben I Tyskland, var ikke det Rock am Ring? Jo. Ja, Rock am Park var det. Så det en veldig grei start sånn I forhold til, vi har jo mange kompiser I forskjellige punk-rock-band hjemme som... Så de jo flinke til å reise til Tyskland og sånn, med, I en bil og med en forsterker som spiller på sånne små plasser, og det blir sikkert enda mindre enn dette her, og hjemme I kjelleren hos lydmenn og sånn. Bygget opp enormt ifra grunnen da. Så vi heldige så slipper vi å gjøre det, vi akkurat øver det. Ifølge dem som kjenner byen, ikke Hamburg et lett sted å trekke publikum. I hvert fall ikke på en hverdag. Men noen det som nysgjerrig på et norskspråklig rockeband. Jeg har de noen gesehen. Jeg vet at de letzte år de beliebteste band in Roskilde var. Det vet jeg også I intro, for da jetzt en artikel darüber var, at de jetzt auf Tour gehen. Og da har jeg heute einen Anruf auf Arbeit gekriegt, dass es eine Konzertkarte für mich gibt und jetzt bin ich hier. Also ich kenne noch gar keine Musik von denen und bin überredet worden und überzeugt von meinem Freund und ich bin sehr gespannt. Ja, wir lassen uns überraschen. Wie gesagt, ich kenne nur Bruchstücke, aber das, was ich gesehen habe und das, was ich erinnere, war großartig. Ich hatte einen Bericht im Fernsehen gesehen bei Kulturzeit auf Dreisat und da hatten die Band vorgestellt und hatten kurz einen Ausschnitt gezeigt und dann waren die noch besprochen worden in der Zeitschrift Intro, genau. Und deswegen bin ich hier und habe sie mitgenommen. How many Norwegian in the house? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. All right. How many German people in the house? The rest, you know. That's a good sign in Germany. Right. Clap your hands! Yes, it was really great. And I like this Norwegian lyrics. It's just like another instrument they're playing because I didn't understand the words, so. In Hamburg, always the audience is a bit down and they are not so enthusiastic in the sound. And when they clap your hands, they don't clap the hands right between. Don't put it on the head, sondern they clap it here. Es war sehr überraschend. Es war, ich kannte nur sehr wenig. Es war zu kurz. Yeah. Sie hätten ein bisschen länger spielen können. To stand here, it's better for Hamburg. Say hello, it's my name is Christian. How are you doing?
and in Munich and in Cologne and Berlin, it's more, hello, hey, what can I do for you? Let's have some drinks and maybe you can meet each other and go outside. And it's not the typical Hamburg style. So that's the point. If you have success in Hamburg, you have success all over, I think, all over Germany. So das war klasse Musik. And I didn't understand the word, but well, I hope someone will translate the lyrics for me, so... Det er ikke den kuleste jobben, men jeg har gjort så mange kule show på an, og at du samler ikke jobb med det. Selv om bandet ikke helt fornøyd, virker det absolutt som publikum med det. Og mer fornøyd skal den bli. You see right here the booklet with the English text. It's very good, because we can't understand it. This is the English, English lyrics. Lyrics. It's very good. Very interesting. Tekst, det mer enn å høre hjemme lytte, blir ikke at du lytter her, sant? Du hører etter andre ting, du hører om noen som går I stykker. Syng om krigen, brorskap, hat. Ja, det er vel kjærlighet også. Og så skal du ha, per definisjon, så er vi jo faktisk ut og bevise nå at teksten kanskje ikke så jævla viktig. I og med at man synger på jærdialekter til folk I Nederland og I Tyskland. Da betyr det jo faktisk ikke at de trenger å vite hva det for noe. Jeg synes det litt morsomt, det. Et godt paradoks, I motsetning til alle som prøver å lage perfekte engelske tekster for å kunne gjøre det bra I utlandet. Da det jo ikke som poenget lenger. Da det å ha litt gøy. Bli underholdt. Er jeg så for syk? Jeg må ha bandasjen. Jeg går over lik over din plantasje opp I din etasje til de informerte. Jeg har sang på norsk, så skal alltid teksten og vokalen være så høy. Altid. Det alltid sånn. For dette, folk må høre hva det du synger siden det på norsk. Det var det første vi ikke gjorde. Skrudde det så lågt som mulig. Vi jobbet med hvor lågt går det an å ha det, før du ikke hører lenger. Så prøvde å ha det. Pakket det helt inn, akkurat som en ekstra gitar inn I det. Eller noe. Nå får vi igjen for å ha vært så sikker på allerede da hvordan vi vil det skal høres ut og hvordan det skal fremstå. For vi vil det skal fremstå som musikk og ikke først og fremst en sånn der historiefortelling. Selv om det jo det også, men det kan du lese deg til eller sette deg inn hvis du spesielt interessert. Det var snakket om at skal du øve til engelsk, liksom. Men det har aldri vært aktuelt. Det har vært tatt opp som et tema som blir seriøst diskutert. Det eneste vi har gjort å oversette tekstene I cover til engelsk. Det ikke noe imot engelsk. Det jo fire-fem av oss har jo andre prosjekt som du synger på engelsk I. Så det jo ikke problem med det. Språket kunne gjort det, liksom. Men det vi gjorde aldri det med Kaiser og kommer heller aldri til å begynne å gjøre. Ta denne ringen, sett den på din fing. Kommer du til himmelen, går du rett. Jeg prøver å få meg på TV. Jeg gifter meg her I mai. Det jo jævla kult. Det ikke så kult at du reiser hjemme fra da. Nei, det ikke. Det mindre kult med den ungen på 5 uker. Morgen. Ben har kommet frem til klubben Knak, som ligger I Prenzlauer Berg, et av de mest trendige områdene I Øst-Berlin. Det fremdeles mange timer til konsertstart, men det betyr ikke nødvendigvis at alle fri. Jeg bare hør, de laver også den klokken 17. Det den eneste, der tilbage ellers. Den, de laver nu, og den her. Eller så har vi det, når du kommer tilbage. Samme der. Jeg rækker jo ikke at gøre nogen ting, så jeg bliver bare her. Okay.
So we are going to Potsdam. In Potsdam is based Radio 1, one of the biggest radio stations in Berlin and in the most part of East Germany. I was planning to shop a bit in Berlin, but it's not going to happen. Hva gata er dette her? Hva faen var det? Grifaldstrasse, var det? Grifaldstrasse. Men har ikke du bodd her? But it's very often like today. For me, now the guys are going out to yeah. see the city, and I'm doing the dirty work. You have to work, yeah. Det er Berlin med gutter. Da er vi 6 mann, da trenger vi 2 taxi. Hvor er Brandenburger Tor? Den veien, den veien, den eller den? Ja, det er ganske kjedelig. Kjekkest å lage sanger. Ikke alt så like kjekt. Sånn. Right on time. Nei, nå er vi der, så det er jo bare å gå. Ok, ja. Vi kan ikke bare gå, da. Ja. Så da må vi vite bare om vi går den eller den veien. Ja, vi går den veien, for her er denne... Du er O-løper, så du kan... Vi skal sånn. Målet er å turnere store byer i Europa på spiller for 2-3 tusen kapasiteter. Alle motorsykler. Det er vi skjønt enige om, og det er de som bukker oss skjønt enige om, og plateselskapet er enige. Og vi har lyst til å gjennomføre det bare på trass, egentlig. Bare for å se om det gikk, og så kan vi sitte og skrattele om 10 år at vi gjorde det. Hei. This is Jan Ove from Kansas yeah. Orchestra. Alles klar. Hey, wonderful to have you in town. It's great. Thank you. He's the music chef of the radio station. Okay. Hei, hallo. Er alle i bandet så målbevisst? Alle i bandet trenger ikke være det. Så lenge jeg er noe ved det. Men, ja, altså, selvfølgelig, alle må ha lyst til å være med på det. Men du trenger noen som kan dra lasset, for det er jo ikke alltid like kjekt. Altså, er Jan her? First time in Berlin? First time in Berlin, yeah. Ready? Yeah. What did you see already? Nothing, I just came in. Okay. So the rest of the band is having a tour in the city, and I'm out here. Okay. Working, always working. Yes, you're the front guy. Yeah. Det er jo uforutsigbarhet, og du vet jo aldri om det går bra. Sånn som nå på den turnéen her, så er jo, det er jo et minusprosjekt, og det er jo en investering. Så må du leve med at kanskje du har folk hjemme som synes det er vanskelig at du reiser vekk i lange perioder, og du er et annet... Du er i andre land, og sånn at du ikke har kontakt, og, eller lite kontakt. Det er vanskelig. Er du kommet til deg? Ja. Du skal komme. Ja, men jeg har 2 barn. En er veldig small, og hun er bare getting to know the kindergarten. Ok. And so I can't go out in the night. No. Because then she will be crying. Yeah. So this one. Yeah, after the interview the hotline, the phone hotline is going hot. Okay. So the Because the listener's asking, is it sold out tonight? Wow. Is it sold out? When Do is you know it how again? Many people bought tickets? No, I haven't met Andreas. Since I was arriving at Berlin, so I can't ask. Vi må langt tilbake til de gamle dager. Alt var svart kvitt. Tenk så fint det er da. Alt mitt var ditt. Ingen fargefilter. Og mens crewet rigget av konsert for 14. gang på denne turnéen, blir bandet foreviget i det tyske musikkbladet Spex. Vi går langt tilbake til de gamle. Svart kvitt, og alt mitt var ditt. Og det var rocka, kalinka, rullet, dokka, viar. Det var krigen. Det var kriget sett gjennom røyka, sikker! Hæ? Kødder du? Er det fukt hus? Ja. Det er en bitch being big. Har vi vinst? Ja. Hei! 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 Kansas Orchestra, this is Berlin!
was on Radio 1, German radio station, and I heard one song, and I have to admit, I downloaded it from the internet, a couple of songs, and yeah, it was great, it was fun. I think we're kind of sick and tired of listening to English music all the time and to English lyrics, because there are no German bands that are really kicking ass in German language, so we have to go the way around these English bands and listen to Swedish music, Finnish music, Norwegian music. Welcome. I was very surprised that there were so many German people coming to the concert, because I didn't expect so many people coming, seeing a Norwegian band in Germany. But I read in many German newspapers and magazines, like, they were talking about Kaisers all the time, and it was really strange to me, but actually they made a really good concert. And was this a good time for you, Germans? Now, do you like Kaisers Orchestra? Do you love Kaisers Orchestra? Okay, Kaisers Orchestra loves you right back. We were on 6 concerts in Holland, and then we were in Prime Club in Cologne, and then I came here by plane to see them again. Next time we need barricades, because they're on the stage, actually, you know, that's the problem. That's what I asked Andreas, our promoter, that yeah. Me Barry said today yeah. They didn't want it. No, because normally they always say that we don't need it. But then we had yesterday, and there was no need for yesterday. Yeah, so but sometimes you need it. It's better to have. Today we should have. Today had some. We should have had, yeah. And in Köln we should have had. But it's dangerous. It is. The audience is like in your face. I know. The problem is you need to start out somewhere. But next time in Berlin, I think in Berlin we can have 700 to 800 people, because everybody who was here. I think that's what you said at the end. Yeah, bring it. We hope we're going to be the official fan page. We have already some stuff on the net. We're trying to push them somehow. At least do our best, like to boost the band, to support them or something, because we think that they really deserve to like have the German audience. Okay, nu skal jeg pakke det her veldig, veldig viktig å gjøre dette her på rette måten, og jeg er alt for sikker. For all del, altså, det må passe inn, for det må bygges opp veldig forsiktig, rett måte her. Okay. It is going to work as long as we play live shows like we do, and that's why it's good to have people like you in every country. We have a good people in Holland also, very good. So André Lieberberg eier et av Tysklands aller største bookingselskaper. De jobber med alt fra Iron Maiden og Ozzy Osbourne til Travis og Nelly. For Kaisers Orchestra er det gull å få denne mannen med på laget. I think I actually destroyed my stereo with Kaisers because I put it up so loud. And I said, we got to do something. So we said, let's play Rock 'em Ring, Rock 'em Park, which is two of the biggest festivals in Germany. So let's just bring them over. And once they play, people will love it. It's got to be great live. So that's the first time I saw them at the Rock 'em Ring and Rock 'em Park festivals. And so I said to the agent, saying, we got to do some shows in Germany. We can't just go without any shows. So we started out with these club shows. Like, I think we played 5 club shows. And so far, everything has been going more than we expected. Tonight, we sold out with a band that nobody knew about 2 months ago. My local promoter in Berlin today, he had Pete Jong with us today, you guys, and Matchbox 20. Yeah. Who had sold like 3,500 tickets in the Columbia Halle. Yeah. And he was here. Until the last show. I gotta go. I gotta stay. I gotta watch this. And you played Resistanza. And he said, no, I'm staying. Okay. So he stayed until the last song. That's good. The promoter from Matchbox 20, which we're not doing, called and said, where are you? Yeah. I said, I'm with my wife. She's sick. I'm staying here for a while, but I'm coming in a sec. And I usually don't do that so often, but with this band, I just knew once we get them out there and get them to play after I saw them live, I said, once people see them, they're going to come back and we're going to build it from live, not from the album, not from putting it into your stereo, just by seeing the band live. Which is the complete opposite of what I normally do, because normally I have those American bands who have an album like Evanescence, or like an example where we now tour with Evanescence. They have a big hit, a big album. Obviously, you can send them onto the tour and everything's selling out. But this band is the complete opposite. There's no album. People need to listen to it first and then buy the album. For that band, it's just to play, play and play and play, and get the people to see you. Og det betyr mye reising. We'll be right back.
ny by hver dag. Og etter en natt på buss I køyeseng, det ikke alltid like gøy å leke turist. Hva faen hvis noe bedre å ta deg til og se på crewet rigget opp stasjen, da det dårlig... Ja, det mye dørtid. Men, Du inne I 14 dager, ja, husk det. Vi har gjort dette her bare I to år. 300 konserter. Jeg ser ingenting, mitt blikk blindt Eller sendt min posisjon Her min konklusjon Jeg stoler ikke lenger på mitt instinkt Hva tenker du på? Ja, det var det da. Ikke så mye, litt forskjellig. Det jo en del ting som må ordnes I hjemme nå. Av og til så blir det bare leie. Har lyst til å sitte I sofaen hjemme I stedet for. Hva satt da? Hvorfor da? Det bare, når jeg snakker så fort. Det den stenken av dressen du har gått I 14 år. Men det for selv stanken. Vi ser jo hvor mye jobb det her og ikke minst for bandet selv. Og de ser jo hva det koster å faktisk lykkes noe sted. Altså, nå ute og gjør en 6 uker lang turné igjen. Etter å ha vært på turné hele sommer, liksom, eller mindre. Og de begynner nå selv å innse det at skal de da ta nye territorier, så det den samme jobben som må til hver gang. Dere har jo, får jo mest respons på livespillingen. Ja, ja. Så det vil si at dere må turnere ganske mye fremover, da. Ja. Du innstilt på det? Det jo det vi har basert det på, holdt jeg på å si. Du innstilt på det? Jeg vet ikke hvor mye jeg skal fortelle deg, siden du fra TV og sånt, men nei. Det rett og slett siste konsert I Tyskland. Vi skal begynne det lille vi har igjen av energi. This is a song about Mr. 170. That's a soldier. He left his pregnant wife to go out and fight in the war. He fought, but he lost, and he died. Sorry. Livet jo en merkelig ting. Jeg har selv jobbet I oppvaskbransjen, og hvis det alternativ, så vil jeg heller sitte I buss med disse her tullingene her liksom, I et par år til. Det en unik sjans til å gjøre noe spesielt. Hva gjør vi nå og videre utover, når vi skal slippe neste plate. Og intensjonen vår har I utgangspunktet vært at vi skulle slippe EV Pint da, I januar neste år. Og så at bandet kom på turné igjen I februar. Men vi hadde også tenkt opprinnelig å ha en ny runde I desember. Da litt nok en kort runde, men liksom, typ, sånn, la oss kalle det en follow-up-turné I forhold til det grunnlaget vi legger nå.
First of all, I like that they don't sing in English. It was something I really liked, because most of the bands try to sing in English, and like the Hives and things like that, and it's really horrible if you listen to the lyrics. Better than I'm expecting. Even better. And my expectations were very high, so... It was really fun. It's nice to see how they have contact with the audience and speak with the audience, and that's really nice. Thank you. See you next time. And bring a friend, will you? They should play live a lot. That's the best thing they can do. Yeah. I cannot say anything more about it. Play live, do good shows like that. That's all. Etter dette så slutta bassisten Jon Sjøen I Kaisers, men Øyvind Storesund, som tidligere kjent fra Kloroform, har steppet inn og blir med på ny turné med Kaisers I Tyskland I desember. Plata har solgt noe sånt som 8000 eksemplarer til sammen I Tyskland og Nederland, og Belgia og Luxemburg har også fått Kaisers plate I hyllene. Det betyr at uansett hvordan det går fremover, så har Kaisers Orkester skrevet norskspråklig musikkhistorie, og det jo fascinerende. Neste uke så skal du få en solid dose både historikk og politikk og musikk, ikke minst ifra R.E.M. I lydverket. Your eyes are burning holes through me. I'm gasoline. I can't breathe as a U.S. citizen without breathing politics right now with every breath. 20th century color asleep. As Bush said, either you're with us or you're with the terrorists. There's no room for disagreement. If you disagree with what we're doing, you're a traitor to your country. Out of here.